kan hva som helst, og jeg fikser det for deg. Kalkulerer, multipliserer, subtraherer, konverterer, konstruerer. Jeg Sinus. Ja, det meg. Sinus. Ja, ja, det meg. Sinus. Uansett hva det jeg går aldri lei. Manøvrerer, akselererer, animerer, teksturerer og renderer. Jeg Sinus. Ja, det meg. Ja, ok. Eskalerer og eksploderer. Jeg Sinus, det ingen ringer enn meg.